President, i går rapporterte NRK nok en IT-skandale i helsesektoren. Utenlandske ansatte i et firma i Israel har hatt tilgang til nordmenns private og sensitive pasientinformasjon. Folk skal vite at deres private helseopplysninger ikke deles med folk som ikke skal ha tilgang. Tenk på den unge jenta som nylig har tatt abort. Gutten som fikk behandling etter overgrep. Eller damen som lider av kreft og snart skal dø, men ikke vil at alle skal vite det ennå. Men disse IT-arbeiderne i Israel har hatt tilgang til vår pasientinformasjon. Og dette er ikke første gang. Det er få måneder siden helse- og omsorgsministeren sist måtte svare for manglende sikkerhet for vår personlige informasjon. For bare noen måneder siden fikk vi vite at over 100 IT-ansatte fra Bulgaria, Malaysia og India hadde fått datarettigheter som ga tilgang til de mest intime pasientjournaler til 2,8 millioner nordmenn. I brevet til kontrollkomiteen 15. mai 2017 skrev helse- og omsorgsministeren at kun personell som har lovlig adgang skal ha tilgang til sensitive data. Etter avsløringene i våres regnet vi med at alle hull ville bli tettet umiddelbart. President, vi trodde dette var under kontroll. Vi trodde helse- og omsorgsministeren hadde kontroll. Kan statsråden nå garantere at ingen uvedkommende lenger har tilgang til våre sensitive personopplysninger? Statsråd Bent Høie. President, svaret til kontrollkomiteen omhandler den saken som handler om den grunnleggende IKT-infrastrukturen i Helse Sør-Øst, der det å sette den ut til eksterne aktører er et arbeid som er stilt i bero, nettopp for å sikre seg og finne løsninger på de utfordringene som er i å modernisere infrastrukturen i Helse Sør-Øst på en måte som gjør at den både gjør det, som ikke minst er viktig for å ivareta sikkerhet, trygghet rundt pasientinformasjon på en god og trygg måte. Saken som representanten refererer til handler om tilgang til medisinsk-teknisk utstyr i sykehusene. Det vil ikke være mulig å drive en moderne helsetjeneste i dag uten å ha medisinsk-teknisk utstyr som er levert også av utenlandske aktører. Det er heller ikke mulig å drive helsetjenesten i dag uten at de leverandørene har mulighet til å drive service, oppgraderinger på dette utstyret, slik at sykehuset faktisk kan fungere ofte 24 timer i døgnet. Dette er imidlertid en tilgang som må skje på en sikker, trygg og regulert måte, både der en vet hvem som har tilgang, har kontroll på hvilken tilgang en har, og i den saken som jeg refererte til, så var jo da uregulert tilgang oppdaget og stengt. For at dette arbeidet skal få enda mer oppmerksomhet, så har jeg gitt et oppdrag til E-helsedirektoratet, der de nå i løpet av høsten vil komme med en utredning om nettopp hva skal regelverk og systemer være knyttet til å ha en sikker og trygg måte å regulere dette på, slik at den ikke risikerer at viktig pasientinformasjon kommer på avvei. President, jeg merker meg at statsråden nå ikke garanterer at vår pasientinformasjon ikke fortsatt er på avveie. Det er ikke betryggende for oss i SV, og vi vil derfor sende brev til presidentskapet for å få statsråden til Stortinget for en skikkelig og grundig redegjørelse om dette. Allerede i 2015, gjentatt i 2016, foreslo SV i Stortinget at regjeringen skulle foreslå tiltak for å redusere sårbarheten i IKT-systemene. Bent Høies parti Høyre stemte her i Stortinget ned disse forslagene. Jeg håper at statsråden nå ser klokheten i SVs forslag. Vi har hatt rot med å involvere utenlandske aktører. Vi har hatt rot med eksterne firmaer og sensitiv personinformasjon.
Eksperimentene med å sette ut store og viktige deler av vår infrastruktur uten skikkelig sikkerhet, det må ta slutt. I møte med Helse Sør-Øst 15. september 2016 fattet Helse- og omsorgsdepartementet vedtak om å tillate finansiell leasing for de store IKT-systemene. Angrer statsråden nå på den beslutningen når han ser hvilke uføre denne politikken har ført oss ut i? President, igjen så tar representanten to ulike saker og blander sammen. Den saken som representanten viser til sist, som handler om den grunnleggende IKT-infrastrukturen i Helse Sør-Øst, er etter at det ble oppdaget at den overgangsfasen som en var inne i, ikke klarte å ivareta disse spørsmålene på en god nok måte, er satt i bero. Og det tror jeg også representanten har fått med seg. Det som er spørsmålet som var utgangspunktet for representanten, nemlig tilgang som gis til medisinsk-teknisk utstyr, det er der til all stort sett medisinsk-teknisk utstyr i Norge og andre land, rett og slett fordi det ikke er mulig, som jeg var inne på, å drive en moderne helsetjeneste i dag uten av medisinsk-teknisk utstyr som er levert av utenlandske aktører. Disse må ha muligheten til å drive service og oppgradering med det utstyret. For at det arbeidet skal foregå på en sikker og trygg måte, så er det selvfølgelig regler rundt det, men det er det også gitt et eget oppdrag til Helsedirektoratet, som snart kommer med anbefalinger på det på mitt initiativ.